ASICS NOSA 3 kommer denne våren i 13. versjon. Denne modellen har fått en total makeover, og du kunne like godt ha fått et nytt navn. Overdelen her er et tynt mesh, nesten som en konkurransesko. Ingen irriterende sømmer, så her er det veldig mye komfort. Den har en tynn pløse, men ganske god polstring, så gir mye komfort. Et ekstra støttebånd rundt pløsen gjør at den sitter godt i mellomfoten. En god og stødig helkappe også på den modellen. NOSA 3 er jo laget for triatleter, så materialet her tørker også veldig raskt hvis det blir vått, eller hvis du svetter mye. Det som er nytt i denne modellen her, det er at den har fått en GuideSole-teknologi. Samme teknologien som du finner i for eksempel ASICS GlideRide. Det gjør at skoen blir veldig avrundet, veldig kurvet foran i forfoten. Du får et vippepunkt som ligger litt lenger bak, omtrent her. Og den også avstivet litt i forfoten. Da får du en veldig god avrunding, og du får ofte en liten stiv vektarm, som gjør at du får et veldig effektivt fraskyv. Skummet her er flightform, som er lett og veldig godt støtdempet. Yttersålen her er kun slitegummi strategisk plassert for å få ned vekten på skoene. ASICS NOSA 3 er jo en svært lett modell, men den har likevel så god demping at den blir en anvendelig modell som kan brukes til veldig mye trening. Mange vil sikkert bruke den til litt raskere trening, intervaller, hurtig langtur eller konkurranser. Men dempingen er så god i denne her at den fint kan brukes også til trening for de som er glad i litt lettere sko. Modellen passer både til asfalt og til grus. Modellen er også laget for triathlon, så det er også et godt alternativ til triathlon-konkurranser.